Velkommen til Fotopodden, din podcast om alt som har med fotografi, videografi og kamerautstyr å gjøre. Å ta bildet, redigere det og dele det overalt i det digitale universet egentlig bare del 1 av fotografi. Del 2, som vi skal fokusere på i dag, å printe ut bildet ditt. Det en egen kunst og krever enormt mye ekspertise for å få til riktig. Men slapp av, vi skal gå gjennom alt du trenger å vite for å printe bildene dine. Så vi har med Arash og Kristoffer. Tusen takk. Velkommen takk dere to. Takk for det. Takk for at vi kunne komme. Hyggelig å være her. Og du er jo sjef for print her på foto.no. Ja. Du holder mye kurs, gjør du ikke det, på dette temaet? Ja, vi har vel holdt en god del kurs. Vi har jo noen faste kurs for de som kjøper printere hos oss. Også scanning for den saks skyld. Og så gjør vi jo en del sånne fokusuker og sånne ting, der vi også har gått litt dypere inn i temaet da. Men det er jo et spørsmål, eller det er jo et tema som mange på en måte tror jeg sliter litt med. Fordi at alle som tar bilder i dag, de sitter og jobber veldig mye på skjermen sin og redigerer bilder og deler i sosiale medier og deler på hjemmesider og sånne ting. Men så er det den å få overført det du ser på skjermen til et fysisk media, så vil jo ofte det fysiske mediet i seg selv har jo på en måte et egen fargerom. Det har det lever på en måte litt sitt eget liv da. Og det handler om å være liksom bevisst på hvilket uttrykk du vil ha til slutt, eller å finne på en måte din stil, akkurat som du gjør på når du redigerer bildene dine. Ja. Så det er på en måte enda et hakk videre da, til det ferdige produktet ditt. Og jeg synes jo det her er veldig spennende tema, for det at som sagt, det handler om å finne hvordan du skal løfte bildet ditt enda et hakk, eller til bunn og grunn få det resultatet du ønsker å få da. Ja, altså, de første tankene som jeg har rundt det temaet er at det er jo et veldig undervurdert tema og bit i hele faget fotografi, som jeg mener har preget veldig mye av den moderne tid. Jeg husker jo når jeg var fotostudent i begynnelsen av 2000-tallet, så var jo alt analogt. Det var en viktig del av studiet var å beherske mørkerom, papirtyper. Altså læreren vår ville ikke se på bildene en gang før det var på printa. Et komplett ferdig bilde er når det er fysisk i hånda, og det er en viktig del av mediet som veldig mange går glipp av. Vi bruker uendelig mye penger på utstyr, og til slutt så bare sitter vi og ser på filene på en dataskjerm eller en smarttelefon. Da har vi egentlig gått glipp av den viktigste delen, og det er at altså, hvis du skal virkelig skal få utbytte av utstyret ditt da, så de kvalitetsforskjellene du får fra bra utstyr og bedre, og litt mindre bedre, det kommer seg virkelig fram på print da. Og det er da grunnen til jeg nevner det, for det er liksom det jeg alltid prøvde å påpeke, spesielt Leica-kunder som jeg jobber tett med, er at for å virkelig få fram kvaliteten og den overlegne optikken, så bør man printe. Og det er også et veldig viktig del av faget som sagt mange går glipp av. Så jobben vår er også bevisstgjøre for våre kunder hvor viktig det er da. Og dette vet jo du bedre enn de fleste, det er at du får jo veldig mye forskjellig uttrykk og finish på bildene i forhold til hva slags papirtype du bruker. Og det i seg selv er jo en kunst å beherske å vite hvilken forskjellig type papir passer til hva slags type bilder og motiv. Så det er liksom, men jeg tror veldig mange folk ikke tør, fordi de synes det er litt vanskelig, litt sånn som blitt. Det er veldig mange som ikke føler seg trygg på kunstlys, ja. Så de tør ikke å bruke lamper og blitz, de vil bruke kun naturlig lys. Og det samme gjelder med print, jeg tror veldig mange er usikre, og der er vi veldig mye vi kan lære, og jeg tror veldig mye glede vi kan få. Så da er jo det en del viktig del av jobben vår da.
Absolutt. Og jeg synes det er veldig sånn spennende med foto i dag. Veldig mye outputen din, den foregår jo på digitale plattformer. Og det er jo veldig naturlig, fordi at det er jo ofte der man leverer fra seg bildene hvis noen ønsker en jobb fra deg. Samtidig så risikerer veldig mange av bildene å havne på en Instagram-konto, altså noen par centimeter stort bilde da. Da er det liksom viktig å få de viktigste bildene også på et enda bedre format. Også tanken på utstillinger og sånne ting, så er det jo en helt annen måte å oppleve et fotografi på når det er hengt opp eller rammet inn på en ordentlig måte. Så vil det gi et helt annet inntrykk det bildet du har laget enn de som swiper forbi mobilskjermen sin på vei til trikken, for eksempel. Og det samme gjelder jo for oss fotografer, den følelsen man har når man sitter med et flott bilde. Du får en helt annen relasjon til bildet du har tatt hvis du har det på et print, en A4 eller A3, eller i en portfoliomappe, eller en fotobok, enn å sitte på iPhone din, eller iPaden din, eller skjermen din. Det er jo ikke sammenlignbart, vil jeg si. Så det er veldig unikt da, å kunne ha det på den måten, og jeg tror folk må begynne å bare oppleve det selv, for at det skal liksom gå opp for dem da, hvor viktig det er. Fordi du vet jo aldri, kanskje har du alt arkivert på en harddisk da, og du har aldri noe print, så kan jo den harddisken ryke en dag, hvis du ikke har backup. Kanskje teknologien så langt frem i tid blir så annerledes og bedre på en måte, at harddisken din med alle dine arkiverte bilder bare plutselig er foreldet, eller hvis man ikke gjør en fin backup-rutine, så kan man gå glipp av sine bilder. Ja. Så jeg tror fysisk, å ha bilder i fysisk format som du kan ta på, kjenne på, lukte på, og vise fram er utrolig viktig. Men du nevnte det at kanskje en del er litt sånn redd for å eller synes det er litt vanskelig da, er redd for å ta liksom steget til å begynne med å printe. Ja. Men hvis man ser i dag, så vil jo en printer som printer fine art kvalitet, galleristandard, den starter på 6000 kroner oppover. Og hvis du da begynner å sammenligne det prisen med det kule vidvinkelobjektivet som du bruker en gang i halvåret, så er det ikke så veldig på en måte stor utgift å komme i gang. Men det er jo visse ting som er viktig å ha litt sånn kontroll på, og mye henger jo sammen med å ha kontroll når du redigerer bilder til andre outputs og andre medier. Og jeg kan jo ikke få si det nok, det her med kalibrering av skjerm for eksempel, men det er like viktig om du skal levere fra denne bildet på en digital plattform, at du vet hva du sitter og jobber på. Så de aller fleste som sliter med farger på print, så er det jo veldig ofte at det er skjermen som ikke viser et nøytralt bilde da. Så en kalibrator er jo veldig viktig å ha, og så får du jo ordentlig gode skjermer som viser Adobe RGB fargerommet, som gir deg en helt annen kontroll da, selvfølgelig. Men en kalibrator til en 2000 kroner vil du komme veldig langt på vei med. Og når vi tenker på papirkvaliteter og sånt, så skiller vi mellom to typer papir da, først og fremst, og det er jo vanlig forbrukspapir, som også er veldig godt papir, men som ikke er på en måte like holdbart som det vi kan kalle fine art papir. Så velger man å printe på fine art papir, så vil det bli en dyrere kost, men da vil jo også bildet ditt printet på en god printer vil jo være holdbart i flere generasjoner før holdbarhet eller kvaliteten begynner å tape seg. Og det er jo fordi at det er syrefritt papir, sånn at papir og blekk tar ikke på en måte blir ikke påvirket av UV-stråler fra sola, for eksempel. Men det skal også samtidig si at vi tar jo nå mer bilder i hverdagen vår enn det vi noensinne har gjort. Hva er grunnen til at
vi printer så lite da, i forhold til gamle? Er det fordi det er på grunn av digitale plattformer? Ja, det er jo litt det, altså mm. du har muligheten til å se bildet ditt overalt når det er digitalt, ja. Men jeg husker jo med si tilbake til den tiden hvor du hadde sånn engangskameraer, ja. Så var den eneste måten var å få printet det ut på, det var eneste måten å se det på. Ja. Nå er det jo ikke sånn lenger, dessverre. Nei, men samtidig så har du hatt en veldig stor oppgang og popularitet i disse instant-kameraene, som Polaroid og Instax. Hvorfor er det plutselig så populært nå? Hvorfor er folk villige til å betale 200 kroner for å få 8 bilder i ja, så sant? Stort ja, ja. Format? Men ja, det er et veldig godt poeng, fordi det er, liksom, det er noe greier med det fysiske bildet. Ja. Og jeg vet at det er sånne, sånne små printere, sånne, hva heter den fra Canon, selfie-printer. Selfie, ja. Det er jo for så vidt veldig populært fortsatt, ja. Akkurat sånne ting. Og ja, at man liksom alle Instagram-bildene sine printer ut i. Ja. Jeg gjorde det en periode, tok hele Instagram-feeden min, ja. Og lagde en sånn plakat på, kult. Med feeden da. Så hadde jeg liksom det på veggen, og da har du 40 bilder da, i en ja. Ramme. Ja, jeg tror det er veldig viktig, for jeg tror at folk vil verdsette generelt mer mediefotografi, mm. hvis de er bevisstgjort å printe med selv. Da. Fordi det er litt sånn, jeg merker jo selv, altså, jeg har jo tatt veldig mange bilder de siste årene innenfor musikkbransjen, og jeg merker jo selv at jeg glemmer jo hva jeg har tatt, fordi alt ligger jo enten på sosiale medier eller på en harddisk, som må begynne å gå tilbake på sin Instagram-konto for å bli påminnet, men har man en boks hjemme, da, det trenger ikke være A3, det kan bare være A5 til og med, ja. Så vil du få en mye mer, ja, høres det som jeg snakker bare om følelser her, men du får jo mye mer ja, følelsesmessig ja, bundet til sine bilder da, som man er stolt av. Og et fint eksempel der er jo når vi snakker om den selfie-printeren, ja. Så vet jeg om flere fotografer som på en måte har vært på en dokumentarreise eller vært ute og fotografert når du har vært ute og reist. Ja. Og den selfie-printeren er jo såpass liten, og den går på batteri, så du kan ha den med rundt. Mm. Du kan ha den i fotosekken sin. Og da er det jo flere som har på en måte hatt med den, og når de har fotografert mennesker rundt omkring på reisene, så har de på en måte levert noe tilbake. Mm, ja, smart. Og den verdien der skal man heller ikke undervurdere, for da har du også muligheten til å gi noe tilbake til den du har spurt om å få lov til å ta bilder av. Da. Mm. Og så får du gjort det der og da, og ikke si at jeg sender deg det på en e-post. Mm. Det er ikke sikkert vi kommer er så aktiv på e-post en gang. Mm. Det er et godt poeng, faktisk. Da, jeg vet også det er noen som gjør det med polaroidkamera, og så får de personen til å skrive en liten hilsen eller en kommentar eller et eller annet sånt på bildet. Da. Det blir sånn en caption på bildet, på read-printen. Men ja, det er jo fortsatt stor interesse for print, men jeg ser på en måte det er mer profesjonelle som gjør det. Eller er det fortsatt folk som lager fotobøker og sånne ting? Fordi moren min gjør det. Mm. Så hver jul så gir vi henne bilder av oss fra året, og så lager hun fotobøker og går gjennom og sånne ting. Nei, vi har sett en endring i markedet. For det er jo mange år siden på en måte de fotografene på hvert eneste gatehjørne forsvant, de portrettfotografene, sånn at jeg har en oppfatning av at de fotoentusiastene de har faktisk veldig høyt fokus på print og er veldig interessert i det, og det ser vi også på de kursene vi har gjennomført, at det er høy interesse for print. Og det ser vi også på, for eksempel på Leica Store, så har vi forsøkt å ha noen par print-events der, som har etter mitt syn fungert veldig, veldig bra, og vært veldig mye interesse for. Men det er nok et sånn skille der, at du må være kanskje litt ekstra interessert i foto, for å synes det her er veldig spennende. Ja. Men hvis du først er der, så er det, det er jo et helt univers du kan på en måte jobbe deg videre med. Og fine eksempler er jo når du på en måte finner et papir som gjenspeiler på en måte dine bilder da. Eller blir vant, du vet hva du får, du vil i hvert fall få kunne uttrykke deg på en helt annen måte. Jeg tror jo, altså vi har jo vært med nå i bransjen nå i mellom kanskje
10-12-13 år, og vi har liksom sett den overgangen fra analog fotografi til digital fotografi, og vi har liksom sett forskjellene, overgangen og utvikling, og jeg tror vi har kommet til et sted at innovasjon eller innovering av digital fotografi forekommer ikke så mye som du gjorde før. Det er ikke, altså fremdeles så er utstyr som er 4 år gamle i dag langt mer enn bra nok til å kunne tilfredsstille de fleste personene. Så jeg tror det er litt viktig at vi prøver å senke skulderen litt og ikke være så veldig opptatt av bare teknologi og utvikling, men å faktisk verdsette og sette mer pris på selve mediefotografi. Mm. Det å fotografere, den opplevelsen du får når du er ute og tar bilder. Og der tror jeg veldig mange, blant annet veldig mange Leica-brukere kan være enige i det, er at det handler veldig mye om følelser, og vi må liksom prøve å bruke litt mer tid på det da, og fotografere og printe bilder og få et mer sterkere følelsesmessig tilhørighet i bildene sine. Jeg tror det er veldig viktig, og jeg tror det begynner også første problems hos oss, at vi må være flinke til å bevisstgjøre det, og der tror jeg også grunnen til at disse print-eventene som Kristoffer har arrangert, og jeg har for så vidt vært med på noen av de i Leikestå, det har vært veldig, veldig suksessfullt, for vi har hatt veldig stor oppmøte der, og du merker at det er stor engasjement, og det er mange mennesker som selv er veldig nysgjerrige, og har lyst til å lære mer om den biten av fotografi. Absolutt. Og det var det du sa det også en gang, at liksom, det er der du ser forskjellen på utstyret når du printer det ut. Du ser antall megapiksler, hvordan det kommer frem da, på en annen måte. Ja. Men for eksempel hvis du vil printe A1 da, hvor mange megapiksler må du liksom ha for at det skal bli bra kvalitet? Det er en klassisk spørsmål, og da vil jeg også si hvor langt avstand vil du stå fra der du står til du ser det bildet også. Ja, ja. For vi har jo, jeg har jo sett bildet tatt med 12 megapiksel, printet kjempesvært, det ser kjempebra ut når du står 2 meter unna. Ja. Men når du går helt inntil 20 centimeter, så begynner du å se at det ser litt pikselert ut. Så det kommer helt an på. Jeg tror kanskje alt handler litt om, det med pikselet handler også mer om blant annet beskjæringsmuligheter. Men jeg tror det som er veldig viktig er, uten å bli for teknisk her, så tror jeg det som er viktig er dynamisk omfang, for det er langt mer viktigere egentlig enn hvor mye piksler er, for det gir deg rom til at du kan pushe filene dine da, i skyggetoner og sånt. Jeg vet ikke, hva tenker du der, Kristoffer? Altså, det er helt sant. Altså, jeg teller ikke piksler i dag i det hele tatt, for det at hvilken som helst kamera man har kjøpt de siste årene i dag vil være mer enn bra nok for å få en veldig god print. Og akkurat som du sier at det er nok andre ting som er viktigere som spiller inn. Ja. Hvis du ønsker å begynne å beskjære ting, så spiller du en rolle, som du sier. Men Adobe også har veldig gode muligheter for å interpolere, så du kan få opp ganske store størrelser. Hva betyr det, interpolere? At du legger til piksler. Og det gjør jo Photoshop en veldig god jobb selv. Skjønner. Sånn at du kan forstørre rett og slett filen din. Ja. Men det er akkurat som Ara sier, at dynamisk omfang, ja, altså hva du ønsker å få med deg av informasjon, det er nok vesentlig viktigere, at du har en god eksponering som du kan jobbe videre med. For det at de overgangene mellom skygger, høylys, de kommer jo godt fram på print. Ja. Det er ikke alle skjermer som klarer å vise de overgangene like bra. Sånn at når du har printet bildet, så kommer feilene ganske tydelig fram. Ja, et veldig fint eksempel på det er jo man har ofte en tendens til å skarpe opp bildene sine veldig, veldig, veldig godt, for det man sitter og ser på skjermen og det utsnitt man sitter og jobber på. Men det er jo noe man bør ta helt til slutt, når man vet hvilken output bildet skal til. Fordi at hvis man har kjørt en standard oppskarping, så man ofte får den når man skal printe for andre, og så merker man at filen er litt for liten, så her må vi gå inn og forstørre og legge til piksler, så vil jo en oppskarping fremstå som ganske skjemmende etter hvert, når man begynner å blåse der opp da. Ja.
Jeg har sett et par eksempler på hvor de har overdrevet skarpheten litt for mye. Ja. Fordi jeg tror sånn grunnen at du sier at de måtte blåse det opp litt større enn en bildet tålte. Ja. Og så la de på mye skarphet, og, du, og ja, det så og, veldig falskt ut. Min workflow er jo at jeg aldri skarper bildene som jeg har i Lightroom. Det gjør jeg når jeg vet hvilken output jeg skal ha det til. Ja. Så hvis jeg da finner ut at det ene bildet der, det trenger jeg å printe ut, så går jeg inn på fila og setter rett størrelse, skarper det opp etter de ønskene jeg ønsker, og så får jeg printet den ut da. Så det er ikke jeg lager aldri ferdig filer som jeg lagrer i TIFF for eksempel. De ligger som en råfil, og så sender de til rett output når jeg vet hva jeg skal bruke til. Når vi snakker om viktigheten med print, så har jeg med meg en liten perle her. Det er ikke ment for snikreklame for Leica, men allikevel, det er viktig å påpeke at dette kameraet her, det er en Leica monokrom, M10, ja, som jeg synes er en perfekt eksempel at vi bør nevne her. Dette er et kamera som koster vel underkant av 100 000, og som tar kun bilder i svart-hvit. Flestparten tenker det er fullstendig galskap. Litt galskap er det, men fortsatt. Men saken her er at dette her er et veldig typisk eksempel på at her må man virkelig printe filene, for at du skal virkelig se hvor overlegen kvalitet det egentlig er. Og vi hadde jo nylig en print-event på Leikostad Oslo, hvor Kristoffer hostet den, hvor vi hadde både Canson-representant der og en veldig dyktig fotograf. Og der var jo, nå var ikke jeg fysisk selv der da, det var jo du, Kristoffer, ja, men du var der du også, og jeg kan bare tenke meg at engasjementet var veldig stort. Hvordan var, hvordan oppfattet du publikum tolket hele eventet? Vi var så heldige å få besøk av fotograf Erlend Mikkel Sævrud, som jeg synes er en fantastisk fotograf, men han er også utrolig dyktig på å printe sine egne bilder, og han hadde jo med seg noen veldig store prints som var helt fantastiske, og han forklarte også litt hvordan han hadde kommet frem og jobbet seg frem til de bildene som var printet ut. Og han jobbet på den måten at han kjørte mye prøvebilder i små formater, og helt til etterjusterte. Og det er en måte å gjøre det på. Da går det selvfølgelig litt papir, men da bruker du jo noe vanlig forbrukspapir som ligner på en måte på det fineartpapiret du vil få det ut til en utstilling. Og han etterjusterte litt grann på bildet sitt helt til han var helt fornøyd, men det gjorde man også når vi jobbet i mørkerom, så det gikk jo litt ekstra papir, men resultatet ble helt, helt fantastisk. Og det var veldig stor interesse for de publikum som var der, så vi fikk jo veldig mye spørsmål, og jeg synes det var veldig stilig å se på et veldig godt håndverk utført, og da blåste opp i over en meter. Og så var vi også heldige å få Christian fra Canson, eller Fila Nordic, som viste oss litt forskjellige prøver av Canson-papir. Og det er også litt spennende, og når vi kommer til det fine art-papir, så har vi jo veldig mange aktører på markedet. Foto.no har veldig stort sortiment, og vi har jo både Hanemühle, vi har Canson, vi har Moab, vi har Epson sine egne papir. Sånn at der har du et veldig stort utvalg, men hvis man skal starte å printe, så bør man ha et vanlig standardisert fotopapir, som man kjenner godt, for eksempel et løsterpapir, som har et godt fargerom. Og som har godt sortnivå, som på en måte gir et godt bilde. Og så må man jo jobbe seg frem til å finne et godt kunstpapir da, hvis man ønsker å lage fine art kopier. Men da er det også, da har man jo også bilder som er gallerikvalitet, som opprettholder de standardene en fine art utstilling krever da. Og som du sier, ikke visner etter tid, alt jeg på å si, ja, som varer ganske lenge. Ja, da har du bilder som ikke går ned i kvalitet på 100-150 år. Ja. Amerikanske Epson sier 200 år, europæerne sier 100-150 år. Hvem vi velger å stole på, det får vi
Vi får tiden vise. Ja, ja. Ja, altså jeg tror jo at det som er, jeg prøver å tenke litt fra forbrukernes ståsted nå da, er at jeg tror det som er viktig er at vi klarer å få den printbiten til å bli en hva skal vi kalle det, en automatisk del av arbeidsflyten. For jeg tror det som skjer er at arbeidsflyten foregår at vi er ute og fotograferer, vi kommer hjem, vi overfører bildene, vi går gjennom bildene, vi plukker ut, legger på stjerner på det som er veldig bra og det som ikke funker, og så legger vi ut på nett, eller deler på Flickr hva vi gjør, og så stopper det opp der. Da. Ja. Jeg tror hvis vi er flinke til å jevnlig printe de bildene vi liker, så blir det lettere å gjøre det til en daglig ting. Fordi jeg merker jo selv at hvis ikke jeg har printet på 2 år, jeg vet ikke hvor jeg skal begynne engang. Hva er det jeg skal printe? Jeg har jo sikkert masse bilder. Det har du. Så det gjelder å bare gjøre det som en ukentlig greie da. At man setter en mål da. At man, ok, hver uke skal ha 2 eller 3 bilder da. Og jeg merker at det er liksom bare det å henge opp bildene dine også i leiligheten eller et eller annet sted, da. Si på kontoret for eksempel, så ender du opp med å fortelle historien bak bildet veldig ofte, og gjør at du selv minner deg også på kule bilder du har tatt, og at andre også anerkjenner det igjen. Da. Et veldig godt poeng, fordi at å fotografere handler også om opplevelsen, da du opplevde når du fotograferte. Og det er også en viktig del som du sier da, at man blir påminnet når du har et fysisk bilde, og du husker tilbake hvordan det var å oppleve og fotografere og ta det motivet. Ja, men jeg fant jo veldig fort ut når jeg begynte å fotografere, at fotografi var noe jeg kunne kombinere alle andre interessene mine, som er veldig mye. Men fotografi ble alltid en naturlig del av alt det andre jeg gjorde. Og det kan man liksom også ta med seg videre, at man trenger ikke bare fotografere for fotograferingens skyld, selv om det er veldig, veldig fint å gjøre og ta seg tid til det. Men er du interessert i bil, så bruk foto som et verktøy og jobb med det, eller hva som helst av interesser. Vi kan jo alltid kombinere foto. Og når vi også har tatt inn sånne bokpermer fra Snapchat for eksempel. Fantastisk patent vi får fra Fotoimport i Trondheim. Og da kan du printe på hvilket som helst fotopapir du ønsker å printe på. Matt papir med dobbeltside, eller om du skal printe på gloss, eller det velger du selv. Men da setter du det rett ned i permen, låser igjen permen, så er det patent som gjør at du låser de papirene, og det fremstår som en ordentlig bok, som jeg synes ser helt fantastisk ut. Og da kan man jo begynne å løfle med å lage egne bokprosjekter, og gaver ikke minst. Genialt gaver. Som er en fantastisk gave å gi til noen, enten om det er en bryllupsgave, eller om det kan være rett og slett en gave til mor, da. Og den får du i alle formater, i A5, A4, A3, sånn at det er veldig mye du kan bruke print til, ikke bare å henge det opp på veggen, men det finnes veldig mange andre muligheter med printen etterpå da. Perfekt gave med en gang jeg tenker på er å lage en bok som man kan gi til sine besteforeldre, sine barnebarn, første år dokumentert av deres første barnebarn. Ingenting som vil smelte besteforeldres hjerte enn det der. Men det er akkurat det vi gjør til moren vår, skjønner du? Ja, riktig. Vi samler opp bilder av ting vi har gjort i løpet av året, som vi ga henne første året, så ga vi henne en fotobok, eller som var helt tom, og så masse bilder som vi hadde printet ut da. Og da var det liksom barnebarn og turer vi har vært på og sånne ting, og så gikk vi gjennom, satt vi på julaften, og så sitter hun og bare, åh, hva er dette her for noe? Så forklarer historien bak, så skriver hun det bak, og så klipper og limer og setter inn en fotobok selv da. Hun synes det er veldig gøy. Men det er liksom, hun sa sånn, jeg vil ikke ha noe annet enn det i julegave. Ikke kjøp noe til meg, jeg vil bare ha de bildene. Ja, for folk har jo, de fleste partene av folk har jo nok materialistiske goder. De trenger egentlig ikke noe mer, men det å kanskje dele øyeblikk, altså opplevelser i bilder da, Og det er veldig, har mye større verdi. Det er veldig fint for oss også, som vi har gjort dette i 4-5 år nå. Ja. Og da kan jeg gå tilbake på julaften og sitte og se på ting jeg gjorde for 5 år siden. Ja. Og som jeg har glemt da.
ja, men som jeg har nå printet ut og liksom fått lagt inn i. Og det er jo litt tilbake til når man så i gamle fotoalbumen, når man hadde sånne Instic-album, ja, man satt inn 10-15 bilder, som man fikk fremkalt og måtte bare rett og slett sette inn et album for å bevare det, så er det jo, det gjør noe med deg når du kan sitte og bla i gamle minner. Og jeg tenker jo sånn, på en måte med de albumene mine, så vil jo det være på en måte essensen i livet mitt. Selv om jeg mister alt av digitale filer, harddisken forsvinner, alt av teknologi raser ned, så vil alltid ha en essens av mitt livsløp i de albumene der. Ja. Så jeg synes det er veldig, veldig fint å ta vare på. Og så er det jo veldig kjekt å ha fysisk format av ditt verk da. At du faktisk har ting som du kan. Det blir samme som den opplevelsen man får når man skal på vinylsamling, altså jeg henter fra en skive. Samme er det med fotoalbumer eller gamle bilder tatt for flere år siden. Nå har vi jo snakket veldig mye om følelser rundt faget. Nå har jeg lyst til å spørre Kristoffer rett ut. La oss si en person som er nå veldig nysgjerrig på dette her. Hvilke tips vil du gi for å sette i gang? Først og fremst ta med kamera hele tiden, så du har noe å ta bilder av og printe. Men for å sette i gang, så vil jeg først og fremst ha en printer. Og skal vi ha en profesjonell printer som klarer alt av tykke papirkvaliteter og sånt, så starter det på rundt en 6000 kroner. Det er ikke all verdens investering, men man må jo også legge til at da blir det litt blekkostnader og papirkostnader sånn underveis. Og selvfølgelig en kalibrator er alltid et veldig viktig verktøy, men det tenker jeg er et viktig verktøy uansett om det her bildet skal printes, eller om du skal sende det her videre til en annen output. Ja. Og da ville jeg egentlig bare begynt å satte i gang og prøve forskjellige, eller bare begynt å prøve å printe litt. Ja. Og starte med helt vanlig fotopapir, enten om du velger matt eller semigloss, eller glossy for den saks skyld, det er jo opp til deg, det er jo ditt valg. Men et vanlig fotpapir er jo ikke det er jo ikke så dyrt, så det kan man printe litt, og man kan også kjøpe små formater, 10-15, 13-18 for eksempel, bare for å komme til gang og se litt hvordan man får det til. Ja. Og etter hvert som man får til det her, så kan man jo kjøpe sånne prøvepakker, og alle respektive fine art produsenter da, på papir har jo prøvepakker. Så man kan, da vil jeg egentlig anbefale å bare ha ett bilde, eller kanskje to, ett i svart-hvit og ett i farge, og så bare kjørte til samme bilde på de ulike papirene i prøvepakka, for å se hvor er det jeg er hen, hva liker jeg best, for det begynner til sist, hva er det du synes ser finest ut, hva synes du passer best til de bildene jeg har tatt da. Ja. Og det er vel også viktig at vi nevner, vi prøver ikke å bli for teknisk her, men det er jo viktig å nevne med ICC-profil. Yes. Fordi hvis du, la oss si, du har en Epson P600 eller P800 da, og du har lyst til å teste ut Canson-papir eller Hanne-Mulle-papir, så er det veldig viktig for at du skal få maksimal utbytte av det papiret, så må du ha ICC-profil. Riktig ICC-profil. For oss dødelige, hvordan kan vi forklare hva er en ICC-profil, Kristoffer? En ICC-profil er rett og slett bare en fil som forteller printeren hvilken fargerom det papiret har. Fordi at hvert papir har sitt eget fargerom. Ja. Og hvis vi skal forenkle litt, så kan vi si at et matt papir har jo et mindre fargerom enn et blankt papir. Ja. Et matt papir går heller ikke like dypt ned i sortnivå som et blankt papir. Så det bør man også på en måte være litt bevisst på. Men så vil jo matt papir ikke gi noen refleksjoner som et blankt papir vil gjøre. Sånn at jeg heller ofte til å printe på matte papirkvaliteter hvis jeg skal ha store kopier. For ellers så vil det gi refleksjon et eller annet sted i bildet, uansett hvor man står. Men tilbake til spørsmålet da.
Så man må jo si fra til printeren, for printeren gjør jo bare den for beskjed om, så du må fortelle printeren at det papiret som kommer gjennom nå, det har det fargerommet, så du skal ha så stor mengde med rødt, ja, og blått blekk for eksempel, for å få den fargen det skal. Ja. Og hvis man har en Epson-printer, og lasterne driver og sånt, så har man jo tilgang på alt av valg av Epson sine papirkvaliteter. Så det ligger jo inne i driveren, og det kan man sette i gang med en gang. Ja. Men skulle man kjøpt et fine art papir da, fra Kanson eller Hanemühle, så må man inn hos produsentens nettside og bare laste den ned, sånn at printeren får beskjed om at nå kommer det et, ja, Hanemühle-papir gjennom, som skal produseres på den måten. Fordi jeg tror, ikke meningen å avbryte deg, men jeg tror fra et selgers perspektiv, når jeg har stått i butikk og har prøvd å veilede nye kunder eller print, så føler jeg at når vi begynner å snakke om sånne ting, så blir folk usikre og litt utrygge, og da backer det litt tilbake. Så jeg tror det er veldig viktig at vi kan formidle til alle at hva er ICC-profil, og det er et nødvendig steg for å få utbytte av de forskjellige typer papirene da, for å kan sånn ha det mulig. Altså ICC-profilen er det vi kaller fargestyring. Riktig. Så det må på plass hvis du skal få en optimalisert print. Ja. Men for å liksom forenkle det litt da, for ikke gjøre det vanskeligere enn det trenger å være, så er det jo sånn at hvis du kjøper deg en Epson-printer og laster ned driveren, så har du valget til alle Epson-papir. Riktig. Det er ferdig installert. Ja. Og så kan man jo prøve litt forskjellige papirer som er tilgjengelige. Og hvis man da ønsker å gå litt videre, fordi at Epson har fantastiske papirer, veldig mye forbrukspapir, og så har det god range med fine art papir, men beveger du det over til andre produsenter, som Kanson og Hanemühle for eksempel, så er det et mye, mye større utvalg av forskjellige kvaliteter med struktur, med matteoverflate, med blankoverflate, forskjellige hvittoner i papiret, og da begynner du å komme på et sånt nivå at man må selvfølgelig begynne å laste ned egne profiler. De skal legges i rett mappe, ikke sant? Sånn at Adobe og andre programmer klarer å hente det opp igjen og lese av det. Men hvis man har på en måte kommet dit, da er man veldig langt på vei. Og det er rett og slett bare en fil som forteller profilen til papiret. Og så går det an å nevne det at Vi skiller jo mellom vanlig forbrukspapir og kunstpapir, ja, men det finnes andre kvaliteter også i printverden. Canvas, altså lerretspapir, har jo vært veldig populært de siste 10 årene. Greit å være bevisst på at en print på et lerret har jo ikke samme fargerom og sortnivå som en godt fotopapir. Men det er en veldig rimelig og fin måte å få store formater blåst opp på, som du bare trekker over en blindramme, henger opp uten noe glass og noe ramme og sånne ting. Så det er veldig enkelt. Og i visse tilfeller så kan det være det rette valget. Men hvis du har et bilde med veldig mye smell i, du vil ha veldig gode kontraster, du vil ha godt fargerom, altså at du har dype grønnfarger, blåfarger, så vil jo du kunne heve bildet med å velge rett fotopapir, ja, som klarer på en måte et større fargerom, som klarer å gå helt ut i fargene da, og frem, på en måte frem, hva skal jeg si, ja, vise på en måte hele bildet i sin helhet. Et spørsmål som jeg alltid har lurt på, som jeg hadde lyst til å spørre deg, hva er egentlig, for å si det sånn da, hva slags påvirkning har arkets tykkelse? Fordi det blir oppgitt i gram. Mm. Du har liksom helt fra 160 til 340, hva er liksom, hvorfor er det slikt? Hva er forskjellen, og hvilken fordel og ulemper er det med tykkelse på ark? Og så fordelen først og fremst er jo bare den taktile følelsen av det. Mm-hmm. At du har et veldig fint, tykt papir det er printet på. Altså produkt i seg selv gir jo en helt annen følelse når du har et tykt 300 grams papir kontra et 190 grams papir. Men det er jo også vanskeligere å printe på. Sånne bordmodeller, da må du jo sette papiret, du må jo frontmate ett og ett papir, ja, kontra et vanlig fotpapir der du kan sette 10 ark i vanlige mater og printe ut.
Og også vil jo det krølle seg med hvis du printer på rull. Så det må jo flate seg ut hvis du skal få det rett. Så det tar jo fort et døgn. Men først og fremst vil jeg bare si at det er på en måte en bedre følelse i det. Okay. Og hvis jeg skulle solgt bilder, eller solgt prints, så ville jeg printe på best mulig kvalitet, og da ville 300 grams papir være på en måte beste valget. Ja. Ordet baryttpapir er et ord som veldig mange på en måte kjenner til, men som ikke helt vet hva det er eller hva det står for. Kunne du sagt noe om det? Ja, absolutt. Altså, baryttpapir er jo det er et begrep som kom fra mørkerommets dager, der du hadde, når det kom til kunstpapir, så hadde vi jo matte bomullspapir, altså bomullsfiber, og de var jo matte overflate. Og hvis man ønsket en blank overflate på de kunstpapirene, så la man en emulsjon med noe som heter bariumsulfat, som gjorde at, som egentlig var en sånn mottaksemulsjon for blekket. Nei, unnskyld, det var i mørkerommet på bariumsulfat. Ja. Og det gjorde at du fikk en glanset overflate, som gjorde også at sortnivået ble mye dypere, og på farger også at du kunne gjenskape med kontrast og kraftigere farger da. I dag så bruker vi jo baryttpapir som en sånn sekkebetegnelse på blanke fineartpapir egentlig. Noen av de har fortsatt bariumsulfat i overflaten, uten at det er et viktig kriterium. Men alt vi kaller baryttpapir i dag er jo den som, de papirer som på en måte gjenskaper den typen papir. Så det vil jeg si, det er kunstpapirer med veldig godt sortnivå, veldig godt fargerom, men som har en semi-blank overflate. Og så varierer jo på en måte overflaten litt fra produsent til produsent og type til type. Ja. Fordi jeg husker du hjalp meg med å lage en portfoliomappe for 2 år siden. Det er 40 bilder av konsertfoto, og da husker jeg du anbefalt meg prøv å gå for baryttpapir. Og så gikk det egentlig helt aldri opp for meg hvorfor jeg skulle velge det. Men det jeg ser er at jeg har fått et veldig smell på bildene, på både fargene og sorttonene. Vil du si at baryttpapir er det ultimate mediet å bruke? Eller hva liksom, for jeg prøver hele tiden å tenke, hvordan kan jeg forklare til nybegynnere, hva er egentlig baryttpapir? Hva er fordelen å bruke baryttpapir kontra andre fineartpapirer? Ja, det jeg vil si først og fremst er at du tar veldig mye bilder av konsertet, og konsertfoto er også et ganske sånn tricky felt, for du har veldig mye kraftige farger med neonlys og lys og skygger, sånn at det er ofte man opplever at konsertfoto og de fargene man har der er veldig vanskelig å gjenskape på papir. For det er den blå fargen som kommer av lyset på scenen, den klarer man ikke å gjenskape på papir. Man kan ikke overføre den fargen du ser på skjermen til papir. Og for å komme nærmest mulig, så vil jo baryttpapiret være det papiret som klarer å hente inn mest mulig, og gå lengst ut i fargerommet da. Så det var vel egentlig derfor jeg ba deg printe på det. Ja. Jeg anbefaler de fleste som har tid og mulighet til å delta på printkurs, som Kristoffer veldig ofte organiserer. Jeg har vært med på det et par ganger selv, og jeg synes det er veldig lærerikt. Og jeg tror et godt og viktig skritt å ta om man er interessert i faget fotografi og printbiten, er å være med på kurs. Ja. For det vil skape engasjement og motivasjon til å jobbe med det. Det har gjort det for meg. Så jeg kommer til å fortsette med det. Så jeg anbefaler de fleste det. Absolutt. Helt enig. Helt enig. Veldig bra. Har du noe du ønsker å avslutte med? Nei, for så vidt ikke. Men det aller viktigste, som sagt, som jeg sa i sted, er jo å ta med kamera ut og ta bilder. Da har du noe å printe også. Og uansett hvilken kamera det er, så er et dårlig kamera bedre enn ingen kamera. Ingen kamera. Og bruk et ordentlig kamera, ikke bare mobiltelefonen.
Yes. Det er mitt største tips. Veldig bra. Tusen takk for en veldig informativ episode. Jeg har lært masse. Sitter du og hørt på. Det er veldig interessant. Og så er det bare å skrive under hvis dere har noe å lure på. Og så ses vi igjen i ny episode neste uke. Ha det fint. Ha det.